Jeg heter Jarle Abrahamsen og er ansatt som lagersjef i Biblioteksentralen. Jeg har jobbet her i 32 år, og egentlig hele tiden jobbet nede på varemottak og boklagret. Jeg begynte her som en sommervikar. Da var jeg vel 17 år da. Da jobbet jeg i det som heter pakken den gangen. Da stukket mot bøker og pakket opp bøker og sorterte det. Biblioteksentralen er en sentral, så vi fanger opp bøker fra masse forskjellige forlag, mange forskjellige steder. Jeg føler at vi gjør en veldig viktig jobb, selv om vi bare er på et lager. Når det gjelder kulturfondbøker da, så er det jo sånn at forlagene selv melder bøkene til Kulturrådet, de de ønsker å ha med på den innkjøpsordningen. Kulturrådet som avgjør hvem som blir kjøpt inn og ikke. Deretter så skal forlagene fortløpende levere bøkene da, til oss, slik at vi kan gjøre dem i stand og sende dem ut til kundene. Jeg tror jo faktisk folk fortsatt ønsker veldig å lese og holde den papirboka i hånda da. Ikke bare sitte på et lesebrett eller nettbrett eller ja. Hva skal jeg si om det? Jeg har vel ikke roa til å sitte og lese en bok da. Det er vel derfor jeg ikke leser bøker kanskje. Leser aviser, det får være bra det. Jeg er veldig glad i bøker. Jeg er glad i andre leser bøker. Det synes jeg er veldig bra. Så hvis de fortsetter med å lese bøker, så er jeg fornøyd. Da har jeg en jobb.